safely enter the depot. Grab what you can and get out. The important part, do not set off the alarm. If you do, I'm pulling you out. This warehouse is murky water. Their business cards say private security, but they're really just a private army of mercenaries and looters. This warehouse is bonded. Engaged suspects is full of stuff shipped back from Iraq, Afghanistan, and wherever else those corn-fed crooks flex their muscle. Shadow Red igjen? Hvorfor ikke? Nei, men vi skal klare det bra. Så da heter det deg. Seilelser på deg. Ta pistolen med seilelser på. Hva ser det gjelder her da? Protein, 28, protein. Ja, akkurat samme da. Ikke noe mer her. Kanskje vi skulle tatt med sånn. Consider these wise words. He who doesn't know where he's going should not start. Så det er greit å ha. Good thinking. Zipline. Nå går den liksom over der til her. Står på taket her. Går han over der. Excellent. Time to put it in. It's quiet out there tonight. Keep it that way. That's the depot. You know what you need to do, but keep it quiet. If the alarm goes, I'll have to pull you out. Let's get rich. Yes. Til helvete siskeren på en av kameraene. Oi, oh shit. Open those murky water containers. If anything has illegal loot, it will be them. Ingenting. Hva er forskjellen på normale harde? Om det er bare at det tåler mer, eller det er mer folk her? Jeg har liksom ikke satt meg inn i akkurat det der. Nesten så får vi jo en spilte. Da looten ikke er i nærheten. A nice stash of used dinars. Good find. Her kan vel prøve å gå opp. Sende den ned, i stedet for å prøve å gå helt rundt. Guard over here.
håper ikke det er en vakt der oppe nå. Keep sharp, gentlemen. The warehouse will be tougher, but the reward's worth it. We're invisible. Ok, kom igjen, kom igjen. Uh-oh. Dumma mut. Det er litt risikabelt å gå opp der igjen nå da, fordi at det kommer snart helikopter. Da kommer det mer folk. Kikke. Ingenting. Jeg vet ikke nå. Det kommer helikopter da. Åh, oh, helvete så mange deler. Kan vi hoppe ned her? Åh, oh, bare ikke hoppe for langt. Ned her. Bare ikke en her nå. Ingenting. Vil bare sjekke hva som er her. Det er bare havna. Alright. Hva er kamera her en gang? Det er ikke noe. Og sånn taler. Har jeg oversikt. Ja, jeg er her nå, ja. Det er litt skummelt. Da kommer helikopteren. Jeg vet litt om ikke hvor. Oho! Kom igjen, kom igjen. Jeg bare holder waterbaggen enn så lenge, frem til jeg vet hvor vaktene går. Jeg har liksom ikke kommet dette stykket her, når helikopteren kommer. Vanligvis har jeg pleid å ha gått rundt og heve baggene over, så har helikopteren kommet. Jeg vet ikke hvor, om det kommer. Ja. There's one. Ja. Spørs jo. Jeg ser en for å kaste av baggen her. Tilfellet kommer rundt. Om det går her nede, det vet jeg jo ikke. Jeg tar sjansen her også. Bra.
Prøver jeg opp igjen nå. Eller ikke. Nesten så det frister meg å drepe han. Kommer vel kanskje tilbake igjen nå, han? Jep. Ok. Ja, penger her, da. Vent litt, han kommer ned. Springer opp, hiver fra meg. Kom der igjen. Guard over here. Hvorfor står du der? There's a guard here. Før så har det liksom vært en vanlige mann som går i ruta her. Jeg vet ikke helt om det er så lurt at jeg springer frem og tilbake uten å drepe han her. Altså, i og med at han kom, han må jo ikke si ut av han nå, siden han kom derfra. Eller? Det var skritt. Den er litt sånn småshaky. Døren er jo ikke åpen, så den går ikke rundt. Åpne døren og låse den igjen. Eller? Jeg har fått tak i ett keycard og trenger en til for å åpne opp denne safen. Jeg må nesten ta han der ut, altså. Ikke når han står der, i hvert fall. Guard. I tilfelle noen ser meg der. Watch out, guys. I hvert fall ser at han døde. I was in the bathroom, if you want to know the truth. Today was Mexican Day. What was that? Yeah, just hold the line a second. Sorry about that, you know how protocol is. Faen, da var han her. Ja, han håper vi skal bare gå
rett forbi meg nå. Forhåpentligvis. Jep. Nei, men... jeg har begge, ja. Gud. Er det ikke her? They're all over. What the fuck? Got one over here. Jeg liker ikke når det er sånne forandringer. Faen altså. Forandrer planen hele veien. Spennende da, men... når du ikke har prøvd alle de 100 forskjellige måtene de setter det opp, så... er det veldig skummelt, sånn å si. Å komme ned før noen kommer seg opp. Det er ingen kamera her da, eller? Guard. Ja, ja, ja. Gå forbi meg nå. Husk at det er ikke her da. Nothing really happening over here? Det er sånn maks-greier du kan drepe folk. Ja, men... ja, ja. Det er ikke dobbelt keycard for å åpne. Det er sånn at det må være to stykker for å åpne. Ja, ja. Just det drill. Nei. Artifact, oi. Går litt trekt nå. Oi, er det en der? Faen. Jævla. Faen nå. Faen, altså. Guard over here. Så lenge jeg ikke går inn, så går det vel bra. Jeg tar sjansen på det. Kjappen, i hvert fall for han vanlige kom vel denne veien her. Åh, det går så trikt. Møter vel på han nå. Eller? Nei.
Virker det som hvis du åpner døra, så setter du på en måte en waypoint for disse AI da? Bruker opp keycard. Spare på den her. Kan du sikkert ha sprunget da? Jeg skal gå ned til venstre her nå. Heller. Ingen vakter her nå. En som står der. Jeg skal bare stå der nå. Det er kameraet, ja. Nei, jeg går. Det er bra. Kan jeg gå forbi her uten at kameraet oppdager meg? Åh, kameraet der, for faen. Oi, oi. Ser du meg? Ja, det gjør du. Money, money, money! Lurer på om det er sant, hvis du går inn i kamerarommet der og tar kikker på kamera, så kan du snu kameraet nå. Lurer på om det er sånn at du, hvis du snur kameraet vekk, så holder han seg der. At du kan gå fritt den andre vinkelen. Åh, det frister sånn. Oi, han hørte meg. Hvem som ser meg da? Ja. Det var kamera. Faen, hva da? Jo. Alle plasser jeg må gå. Hvor var den da? Der var det noe. Jeg sjekker den nå, og... Åja, faen. Faen er stokk i. Den må jeg sjekke, den.
Jeg har hatt med kameraen nå at siden jeg har drept han der inne, så... Å fy faen. Ja, fordi jeg har drept han der inne, så... Er det ingen som ser på kameraene? Kommer tilbake etter han der. Jeg lurer på om jeg kan sende begge over, eller like hans. Hæ? Følte jeg ikke opp i da? Dette er dumt. Tenk på han der som går rundt her nå. Ja. Jeg kan ikke bruke ziplinen. Brukte du på en bankopptag, men... Skal bare teste ut en ting med kameraene. Om det er sånt. Åh, faen, jeg må pisse. Ah, til å pisse, ja. Da var det å sjekke kamera, da. Hallo? Nei. Ingenting. Hallo? Kanskje det går, da? I forhold til med dette her. The vault needs two cards, entered almost simultaneously. You can bet there's something particularly tasty in there. Kan bare plukke opp en om gangen. Jeg tar ikke sjansen på å gjøre det, altså. Det... Det... Tilfellig setter på en alarm, så... Det er som gjort så bra for ingenting. Igjen. Nei. Kom igjen, ned på bakken. Ikke med to. Kom med meg! Kom. Jævla sånn. Kunne skjedd akkurat det samme som skjedde sist, med at jeg tok en sånn til gissel, og så da jeg fikk en reisers jobb, da så kameraet meg. Så nå holdt jo skal jeg inn vakten på scenen. Har vært veldig greit hvis den inne vakten her nede hadde hatt keycard på seg. Kunne jeg siden jeg sier at jeg må nesten gjøre det på likt. Men
dra det kortet, at jeg dratt det kortet og sprung bort, hente det andre kortet, dratt det jo eventuelt. Men jeg vil ikke ta sjansen på det, altså. Nei, nei. Jeg må ikke leke med den ideen der lenger. Jeg må nesten gjøre det når jeg spiller med noen andre. Du altså, gå vekk. Gå opp. Tenke litt. Et keycard igjen. Kan jeg åpne opp den døra her oppe? Hvis det er noe her. Det er vel noe. Kim? Hvem er det? Ah, ja. Så tar det to, tre siste konteineren, og så stikker jeg av. Ja, går han selvfølgelig veien nå. Han går opp, faen. Det er jo ikke bra, gisselet mitt. Hei, stopp. Kom inn her. Follow me quickly. Ja, men bare kom her da. Tilfelle kommer noen. Kom igjen nå, da. Der. Sånn, ja. Follow me. Kom. Kom. Stopp. Follow me. Hvorfor? Ja, vel, greit. Keycardet. Du altså. On the ground! Banna det. Come with me! Jeg har vel tatt alle nå som kan... Alle som går under. Så det ser. Keep it low. Got one over here. Litt dumt hvis det bare står der da. Watch out, guys. Guard. There's one. They're all over. Hvem som ser meg? Follow me quickly. Jævlar.
Hæ? Hvorfor kommer dere her? Går han der? Går han der? Kommer ikke forbi der. Klarer å gå rundt uten at han ser meg. Treger seg tinget nå, da. Nei. Watch it, guys. We're invisible. Nei, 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 nei. Huh? Faen i... Jeg klarer det ikke. Banna det drit. Hvorfor skjøt den andre vakten da? Hvorfor skjøt den andre vakten da? Hvorfor skjøt den andre vakten da? Blir det en napp? Hva er det rart? I napp! Igjen, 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 igjen! Nei, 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 nei... Hvorfor skjøt den andre vakten da? Jeg kunne jo ha klart dette her da. Bandai altså. Hopp gjennom da. Forbannede drit altså. Er du inne her? Nei. Gjorde det så bra. Nå, ble jeg grådig, ja. Hold kjeften på deg.